Hei. I denne videoen skal vi se på hvordan du kan skrive en tekst om deg selv. Her er en liten tekst om Mali som du har lest om tidligere i tekstboka di. Dette kan du bruke som en oppskrift, kanskje, på hvordan du kan skrive litt om deg selv og din familie, og om hva du liker å gjøre, og hva du kan. Jeg leser hele teksten en gang først, så leser jeg den en gang til, stopper, og du leser alene. Meg selv og familien min. Jeg heter Mali Timkun Hansen. Jeg kommer fra Thailand, men nå bor jeg i Norge. Jeg går på norskkurs 5 dager i uka. Morsmålet mitt er thai, men jeg snakker også engelsk og litt norsk. Jeg er gift med en norsk mann. Han heter Jan, og han er taxisjåfør. Jan er morsom, og jeg er veldig glad i ham. Vi har ikke barn. Men vi har en katt som heter Lazy. Det betyr lat på engelsk. Jeg har foreldre og 4 søsken som bor i Thailand. Jeg savner dem og tenker på dem hver dag. Nå skal du også lese. Så når du hører at jeg stopper, da leser du det jeg har lest. Jeg starter med overskriften. Meg selv og familien min. Jeg heter Mali Timkun Hansen. Jeg kommer fra Thailand. Men nå bor jeg i Norge. Jeg går på norskkurs 5 dager i uka. Morsmålet mitt er thai. Men jeg snakker også engelsk og litt norsk. Jeg er gift med en norsk mann. Han heter Jan, og han er taxisjåfør. Jan er morsom, og jeg er veldig glad i ham. Vi har ikke barn, men vi har en katt som heter Lazy. Det betyr lat på engelsk. Jeg har foreldre og 4 søsken som bor i Thailand. Jeg savner dem og tenker på dem hver dag. Nå kan du prøve å lese teksten selv alene i boka di. Øv så mange ganger nå at du klarer å lese med riktig og tydelig uttale, og også med leseflyt. Husk også at du skal forstå
hva teksten handler om. Lykke til!